Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag er vi tilbake på Nordic-serveren, og jeg vet faktisk ikke hva jeg skal gjøre i dag. Jeg har spilt en del her siden sist gang, og det er rett og slett fordi jeg har vært syk, og det er rett og slett derfor det ikke har kommet noen videoer. Så hvis du lurer på for det, så fikk dere da svaret med det med en gang. Og hvis dere liker videoen, så må dere huske å legge en like, og gjerne subscribe hvis du er ny her. Fordi det setter jeg stor lille pris på. Vi har nådd 250 subscribers. Det er utrolig kult. Jeg synes det er litt gøy. Jeg setter utrolig stor pris på det. Så ja. Så tusen takk til alle sammen som følger meg. Det må jeg nevne. Jeg skal hente noe mer obsidian. Jeg har også fått en efficiency 5 pickaxe. Noe som er ganske sykt, hvis du ser her. En breaking 3 og efficiency 5. Og det er sykt heftig, for den går sånn brrrr. Jeg skal ikke hit. Jeg skal ned i min hole, som jeg fortsatt ikke har laget trapp i. Den er en av de tingene jeg aldri har kommet i gang med, fordi all den steinen jeg har minnet, den har jeg brukt på det dere så i nedover der. Det er det jeg har holdt på med i siste. Og det er så mye cobblestone som må til, og som jeg smelter, og det tar 350 år alt sammen, og så tar det så sykt lang tid. Så bare hopper bort og her, og hopper her. Jeg har sånn her obsidianplasse. Som fikk jeg ganske bra. Skal vi se. Båte. Båte. Zip. Båte. Sånn, da ble den tatt den også. Sånn, da kan vi ta det her, hvis den bare forsvinner, sånn. Så skal vi ta, oi, hei du. Der var det litt mer der, jeg trodde jeg hadde tatt alt igjen da. Da kan vi ta den. Det kunne vi ikke. Den kan vi ta nå. Er det ene du kan ta her nå, ja. Ja, får vi ta den. Trodde jeg, men det kunne jeg ikke. Nei, den mistet vannet. Ja, ja. Da får vi prøve å gjøre det uten vann. Ok, sånn. Så må vi bare plassere den der. Nå venter det, jeg forsvinner sakte, men sikkert. Ta dem her. Da kan vi kanskje ta den her og få den. Sånn. Da trenger jeg ikke mer. Fordi det jeg skal gjøre er å fikse litt på nedportalen. Så det blir litt mer nøye. Oi, der legger det litt. Og det tar 100 år å gå opp den droppen her. 150 år tar det. Og det er sykt irriterende. Egentlig. Sykt irriterende. Så ja. Jeg vet ikke om dere hører det, men jeg er litt syk nå. Jeg har ikke følt meg helt frisk her da, for det... Og ja, som sagt, det er grunnen til at jeg ikke har kommet til episode. Jeg har vært syk. Og jeg har hatt mye å gjøre samtidig som jeg har vært syk, og da blir man så sleten. Jeg skal gå og hente en flintenstil som ligger oppe. Jeg vet ikke om dere har sett det eller at jeg har flyttet lagret opp her. Ditt. Flintenstil. Ja, nå var det. Var det gøy? Jo. Alle diamantene, masse iron. Så ja. Det er fancy, fancy. Fancy, fancy. Så kan vi gå inn i Nether. Jeg vet ikke om det her går egentlig, jeg har ikke gjort det jeg skal gjøre nå, det skal jeg ikke gjort før. Hvis vi bare miner bort den her.
den, og den. Da mener jeg man skulle kunne gjøre sånn. Så skal man kunne gjøre sånn, sånn, sånn. Og så må jeg bort den. Og så gjør vi bare sånn. Og sånn. Fordi da blir det symmetrisk med det her. Da hvis du lurte på hvorfor jeg skulle gjøre det. Funket det da? Nå er jeg spent. Det funket. Bra. Det liker vi. Da fikk vi fiksa det. Så det er fiksa. Og legg. Freaking nether. Oi, satan. Det var ille det skulle legge. Jeg har 21. Oi, hvor er det? Hæ? Jeg legger veldig nå. Det var jo med CP-en min, kanskje. Så er den der flere her nå. Jeg har masse hud her. Jeg har stone slabs og sånn, men det er ikke det jeg trenger. Hvorfor er det masse oak wood her? Masse. Ja, stemmer det, for jeg lager dem her. Og man trenger ganske mye oak wood, men jeg kan ta med en stack av dem hjem igjen. Jeg tar med masse netherrack hjem. Han, med redstone, så han kan være her. Ha det, multi! Det er livet av multi. Multiguru, lift. Så går vi opp her, opp her, opp her, opp her, opp her, opp her, opp her. Tar vi den kista, så fyller vi den. Er det shift alt eller noe? Nei, det er en eller annen måte som man skulle kunne bare få alt inn på en... Nei, det er kanskje ikke her det. Ok, hvis jeg tar alt netherracken som jeg finner i kister her. Jeg har ganske mye netherrack. Noe jeg egentlig ikke har brukt for, men ja. Jeg kan bruke de senere tider. Oi, jeg har mye her også. Mye. Akkurat der vi ikke plasser. Sånn, kom igjen. Nei, så er det full netherrack kiste da, for å si sånn. Nå er jeg noe ut der. Jeg har ikke sortert det. Her kan vi ta... Her kan vi ta... Er det mer? Det er også derfor det er så mange følelser her, fordi jeg drømmer det. Nå er jeg bare skal sjekke hvis jeg tar den, så tar jeg bare diamantene. Går i den, så slenger vi inn den, og... Tror jeg ikke feil ting. Sånn. Slenger vi inn den, og den... Seier, ikke mer. Det gjør vi med en gang! Jeg skulle gjøre sånn, så bare zipp. Nei. Sånn, for da legger det seg på linja, så gjør vi sånn. Legger det seg på linja, så gjør vi sånn. Legger det seg på linja. Nei, og så er det sånn. Sånn, vi fikk ikke fiksa det nå. Det er jo dritbra. Fikk du fiksa pickaxen min? Noe jeg ikke visste var så enkelt. Men det funka bra. Og så bare hopper jeg inn her. Så skal vi fikse en egg her. Så skal vi få planta nye egg. Planta nye... Nei, folkens, nå skal vi plante egg. Bear with me, liksom. Ingen. For real. Er du så frekk mot meg, din lille kykling? Sånn. De dumme kyklingene er slemme mot meg. Ja. Vi kan få gjøre sånn. Sipp. Skal vi gå inn i nedre og plassere dem. Jeg kan vise dere hvorfor jeg bygger det også, hvis dere ikke har sett det før. Jeg kan vise det jo, før jeg avslutter episoden. Legg hver gang jeg går inn i nedre. Det er ikke bra. Sånn. Løp. Skal vi bort her. Stairs er ikke annet nå, ja. Da lager vi dem til stairs. Easier said and done. Nei, det er ganske lett å lage stairs. Det blir ikke så mange stairs, men det dugger. Det dugger for nå. Dette går ikke så veldig fort fremover lenger. Egentlig skulle jeg
grunnen til at jeg startet her, fordi jeg startet i hjelp iVenture HD, så shoutout til han, for han ga meg rett og slett en shoutout til han. Så shoutout til iVenture HD, for jeg hjelper han med nedreportal sånn som han kom i samme høyde som resten av oss da. Og da tenkte jeg bare, ja, kanskje vi skulle lage denne sammen da. Så bare begynte jeg, fordi jeg hadde ingenting annet å gjøre. Oi. Så skal jeg vise dere hvorfor det blir bygd på den måten her. Du var litt fristende å drepe. Sorry, ass. Sorry, kompis. Men du er død. Og det som jeg driver med der da, det skal bygges hele veien bort der. Så dere mot denne, hvis dere har noe cobblestone eller brick eller stones å gi bort, så si fra. Det er nok av ting som skal gjøres. Så her ser du det samme designen som det her som jeg driver laget borte, sånn at jeg tenkte kanskje det skulle bli likt da for alle stedene. Oi. Jeg fikk en melding. Så ja, jeg tenkte kanskje det var alt for vi skulle ta i dagens episode av Nordic Traveren, Minecraft Vanilla. Så jeg håper dere likte episoden fra Nordic Traveren. Gjerne legge en like hvis du likte denne videoen som du har sett i dag, og gjerne subscribe hvis du ikke har gjort det enda, og jeg håper det snart blir en ny video. Jeg tror kanskje det skal bli en til onsdag, siden det ikke ble en om onsdag. Jeg tenkte de her kommer til å komme på onsdager da, for å si sånn. Jeg tror de har kommet sånn cirka på onsdager hver gang. Men ja, så hvis du likte videoen, så gjerne legg en like, kommenter og abonner. Så ses vi snart i en ny video. Ha det!